fått en ny venninne, Nicolina? Er du så heldig? Du har fått med Johanna til venninne. Ja. Syns du hun er like kjekke som jeg syns? Ja, ikke sant vel? Og kjekt hun kom tilbake på besøk til oss. Ligger dere her og koser i sola? Alle tre jentene. Ja.